Yes! Kan du ikke ha på meg? Ikke sånt. Sånn! Äntligen! Eller... Jo. Äntligen hörni, nu kör vi! Ja, idag ska jag ha en ny junkerhaul. Yes. Här har jag. Oh. Så so let's get this shit open! Först så är det sån då att hvis du vill köpa något på Junkyard så har jag lagt alla länkarna till plaggen i beskrivelsen. Jag har också en rabattkod som är AMALIO20 för 20% rabatt utom deals, kampanjsalg eller ja, du måste köpa över 500 kronor. Så nu kan vi bara hoppa i det. Yay! Vi kan starta med en 3-pack på Nike socker för alltså I love those socks, you know. Jeg elsker sånn langsokker, eller sånn tennissokker-ish, nesten ikke, ja. Og dette er bare en 3-pack, i størrelsen 34-38. Disse fargene er veldig kjekt, veldig enkelt, og jeg elsker Nike sine sokker, de er veldig bra. Needed new socks. Neste ting, å fyttegrisen. Det er jo veldig relevant, nå i den tiden vi står i nå. Så Junkyard har da fått inn ansiktsmasker. Og den her er jo veldig enkel, for nå ser man jo hvilken vei den skal på. Sånn. Så det er en nydelig ansiktsmaske fra 6 Skateboards. Det var veldig krøllet tunge krøll. 6 Skateboards. Den er i hvert fall sånn, helt svart, og så har den en sånn leppe, sånn som det er logoen til 6 Skateboards. Ser du hva da? Sitter den bra, og den her likte jeg veldig godt. Jeg tror jeg liker den her bedre enn de jeg kjøpte fra Zalando. Ja, jeg bruker jo, nå bor jeg i Tønsberg da, så det er ikke like ille som Oslo, men jeg bruker det på butikken og på hvis jeg skulle tatt buss. Gjør ikke det, vet du. Har jo bil, men ja. Det er som at hver gang jeg skal filme, så begynner de å jobbe utenfor, liksom. Ja, jeg bestilte en bitteliten rumpetaske. Jeg trodde det skulle være en svær en, men den var ganske liten. Men jeg likte at den var sånn her kul bak, for det er som en trekant, så den henger seg liksom ordentlig fast rundt her, hvis du skjønner. Men jeg likte den, man får plass til det man trenger egentlig, så den er ikke så veldig stor. Og så ser den jo veldig bra ut da. Ja, den er fra Nike. Ja. Veldig enkel, fin, liten rumpetaske til task eller veske da. Nå har jeg brukt den her fra The North Face nå i flere år, og jeg har ikke byttet den ut. Fordi jeg er så glad i den her. Den er helt perfekt. Men jeg har litt for mye ting opp igjen, så det hadde kanskje ordnet seg å bytte ut med en sånn her. Det tenker jeg at vi kan begynne med nå snart. Da kan vi gå over til litt klær. Ok, så det her er en hettegenser som er samme type som den jeg hadde i sånn tie-dye-farger, eller ja, dere skjønner hva jeg mener. Men den her er brun. Åh, det er så brown! Den her heter Close Up. Jeg har den i small, og den ser bare sånn her ut. Altså, den er så utrolig digg, de hettegenserne her, de Close Up hettegenserne fra Junkyard. Fytti rakkeren så awesome. Altså, det er dritbra. Den ser sånn her ut hvertfall. Veldig fin, enkel, brun hettegenser. Og som sagt, jeg elsker hele passformen på den. Jeg elsker hele greia med den hettegenseren her. Og nå er det jo høst, og høst er jo veldig brown and shit, så det passer jo skitbra. Kjempefin. Nydelig farge. Gleder meg til å bruke den. Veldig basic, som jeg også liker. Passer ikke mye rart. Fra Junkyards eget merke. Jeg bestilte en bukse fra Sweet Skateboards til meg selv for første gang. Den her bestilte jeg i størrelsen small. Ja, den var jo alt for svær. Hæ? Er den her small? Det er jo en large. Greia var det at det skulle være en sånn lang, sånn kul skatebukse til meg, men jeg tror den her er alt for svær i small. Fordi det sto at hun... Jenta hadde den også i smål, men det ser ikke sånn ut. Hold kjeft, jeg filmer! Det er i hvert fall Sweet Skateboard sin Sweet Big Skate bukser. Lang, og så loose i beina, som skal se jævlig fet ut da. Det er så kjekt, men jeg har brødre. Bror. Jeg har ikke en til bror. Jeg har en bror, ikke to. Her har jeg en tights fra Nike, som ser sånn her ut. Den var jo veldig fancy, og jeg tenkte at jeg skal jo ikke trene i den her, men jeg kan gå med den på. Jeg kan bruke den når jeg er hjemme, eller når jeg skal
ting. Altså, den her passer jo perfekt med bare en svart hoodie, liksom. Til å spice opp antrekket litt, igjen. Jeg synes det var ganske fete, fet tights. Og jeg har ikke noe chille tights heller, så det trengte jeg jo kanskje. Så det er ikke sånn treningsstoff, det er vanlig stoff, sånn vanlig stoff. Og den her har jo i, ja, small. Ja, den ser så her ut, den her fra Nike, den er skit nice. Jeg er så taggad for å ta den på meg. En liten dings. Jeg vet hva det er. Nei, shit, gjør du. Der er et nytt belte. Jeg har jo sånne her belter fra før, men så husker jeg ikke hvem jeg lånte den bort til. Det var en venninne som lånte den av meg, og jeg har ikke fått den tilbake, tror jeg. Da bestilte jeg en ny en da. Jeg elsker sånne her belter, altså, wow. Det er så kule. Ah, for nesten jeg gass meg ser på den, liksom. Og som sagt, den er fra Urban Classics. Og er i størrelsen small, for det tror jeg gikk an, ja, å bestille i størrelser. Åh, det er godt å ha deg hjemme igjen. Ok! Aha! Den her er jeg ekstra small, og det er en sånn tied in the front genser. Nå ser jo ikke dere det, men tieable in the front genser. Det går i hvert fall an å knyte den foran, sånn ser dere. Og jeg elsker jo sånne her. Det er kjempeenkelt, du kan gå med den naken, joho, yolo. Eller så kan du ha en singlet under, eller så, ja, du vet, du kan gjøre det på veldig mange rare måter. Og jeg likte det stoffet, det var sånn ribba, veldig stretchy, veldig mykt. Fra Junkyards eget merke. Den likte jeg altså. Jeg lurer på hvordan den sitter på. Håper den sitter bra på. Jo, jeg er jettetaget. Jeg hadde litt lyst til å liksom vente med den her til slutt, fordi, å herre fucking gud, jeg gleder meg til den her. Heter genseren? Liksom, ja, liksom. Ok, den her er fra Dime. Heter genser! Og jeg elsker den heter genseren her! Åh, yay! Yay, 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 yay! Uff, ok. Den er i small. Åh, jeg gleder meg! Bare se nå. Se på den her! Am I in, like, the USA on college, or what? What am I? Se på den kule hettegenseren her. Altså, fyttegrisen, det her kommer kanskje til å være favoritthettegenseren min fremover. Jeg bare vet ikke. Jeg bare elsker den. Den er tung i stoffet da. Det var litt fancy. Og så har den sånn pusestoff på hetta. Pusestoff ut armene her. Og vanlig her da. Men det er sikkert pusestoff på innsida. Ja da, det er det. Ja da. Nei, den her, altså, den her bare skriker Sweet home Alabama. Nei, den skriker sånn college-greier i USA, føler jeg. Nei, den her gleder jeg meg til. Fytt i rakkeren. Tenk at jeg fikk tak i den i det hele tatt. Sånne ting, eller sånne plagg som det her, går så sjukt fort utsolgt. Fordi jeg føler det sitter noen ekstremister på Junkyard. Og følger med på dropsa, vet når du vet når det droppes. Og de bare plukker med seg alt fra disse her merkene da, som Dime og Better Goods og alt sånt der. Ok, og det her er en sånn strikka genser da, i ikke sånn ekkelt strikka genserstoff, fra merket Roxy. Den her har jeg i small, og den ser bare sånn her ut. Den er en sånn grønn turtleneck strikka genser med et sånt spesielt mønster på seg. Jeg følte bare at jeg har ingenting grønt, men jeg følte at det må vi jo skaffe. Jeg har nesten ikke dritt strikka gensere, for jeg blir drittlei alle strikka genserne jeg har hatt. Og jeg synes de har blitt så stygge og alt sånt der. Så da håper jeg at den her er kul, og jeg liker liksom når strikka genserne har sånn her stil på seg, at de er litt baggy. Sånn at de passer stilen min da, fordi jeg kunne aldri gått til liksom en eller annen random kubus strikka genser og vært sånn, uff, yo, check out my drip. Så denne her synes jeg passer veldig bra til stilen min. Og den var veldig fin, og den fin, og det kjennes ut som at den ikke strikker, så det er jette nice. Så jeg er så tagget på at anvender den her. Åh, gi meg et sekund nå. Denne her er fra 40s and Shorties, og kalles American Psycho. Se på den hettegenseren her. Takk Gud for at han er ute av det hvite hus, tenker jeg da. Og så står det American Psycho. Og så er det Donald Trump med, jeg vet ikke hvem sine øyne det er da. Det er i hvert fall en hettegenser med bildet av Trump, og jeg synes den var så jævlig kul. Og jeg har ingen ordentlig svart hettegenser fra før heller, så... Nei, jeg så den, og så var jeg sånn, ok, nå har jeg veldig mye hettegensere, men jeg må hvertfall ha den her. Trump is not me, I'm not a Trump supporter, and I just want to make fun of him. Og jeg hadde den i størrelsen S,
Nei, jeg har den i M. Herregud, så jævlig gøy. Ok, så er det en ting jeg gleder meg veldig til, og det er den vesten her fra Patagonia. Jeg ville egentlig bestille fra The North Face, men altså, det var nesten ikke størrelsen min igjen, og jeg ville ikke på en måte risikere å ha en vest som var alt for svær. Eller så fant jeg Patagonia, og de har jo også veldig bra. Det er jo, begge disse er jo friluftslivmerker. Så ble det den her fra Patagonia, og det jeg tenkte med den her var egentlig bare det at jeg skal ha liksom en hettegenser eller en crewneck, og så kan jeg bare ha på vesten utenpå når jeg skal ut. At det ikke trenger å bli så jævlig varmt hele tiden. Og jeg synes at den stilen er veldig kul, og jeg ønsket meg en vest ganske lenge. Så ja, den er fra Patagonia, er i størrelse small. Nå ser jeg bare sånn her ut, så jeg gleder meg masse til å liksom bare slenge på vest utenpå. Åh! Jeg får orgasme! Jeg får orgasme i kroppen liksom, og jeg tenker på det. Åh, den har jeg gledet meg sykt til. Faen, hvor deilig det blir. Så gikk jeg på smellen og kjøpte den tilsvarende sweatshirten til joggebuksa mi, som jeg har i samme merke og samme stil, og som hører til hverandre da. Ja, crewnecken til den, for at jeg er jo så glad jeg har joggesett, og jeg synes at liksom når man har et blått joggesett, så burde man ha hele settet, for det er ikke så mye blått om dagen. Så da bestilte jeg i hvert fall dem. Den er fra Local Heroes i størrelsen small, og jeg elsker joggebuksa. Jeg har jo på den jeg har i grå nå, og det er den beste joggebuksa jeg har eid, tror jeg. Jeg er så fornøyd med de buksene, så jeg håper at genseren også lever opp til forventningene. Nå kan Camilla og jeg matche. Så bestilte jeg meg en super basic crewneck fra Nike. Av svarte granskeven i små. Jeg bare vet at de er veldig enkle å style, de crewnecksa her. Veldig fin passform og alt. Det var derfor jeg bestilte den. Det er egentlig bare en veldig sånn basic crewneck. Åh, jeg holdt meg unna lenge å kjøpe de her, men nå kjøpte jeg dem fordi at en grå basic crewneck er veldig enkelt å ha, og stoffet på de her er også veldig deilig, så det er et stort pluss. Så er det det siste oppi her da, og det er en svær sånn kawaii. En blazer i ull. Er det ekte ull? Det står liksom at det er kawaii night wool gray extra small slash small. Men jeg tenkte at den her hadde jo vært fin å bruke som en jakk. Nå på høsten, vinteren. Altså, jeg ville nok ikke bare brukt den her i et sånt set, for den var veldig tung. Det er 50% ull og 50% polyester, så det er faktisk ull i den. Ja, nei, den her, altså, en blazer kan man jo bruke til så mangt. Så jeg tenker at det blir en uteblazer for min del. Så ja, det var egentlig alt. Da håper jeg at dere likte denne videoen, og at dere syntes det var gøy, og at kanskje dere har lyst til å kjøpe noe fra Junkyard fremover. Så husk koden min, Amalie O20, for 20% rabatt. Og så snakket vi egentlig bare i min neste video. Ha det!